Statens vegvesen snart i gang med konseptvalgutredning for en Mosseregionpakke. Uansett alternativ så vil riksvei 19 fra sentrum og ut til E6 være en del av løsningen. Statsråden har ansvar for å redusere ulempene ved å ha en stamvei gjennom et lokalsamfunn. Med bakgrunn i dette kan oppgradering av riksvei 19 forseres, og hvilke kortsiktige tiltak kan statlige myndigheter bidra med for å minimalisere de voksne trafikk- og miljøproblemene som byen opplever. Statsråd Kleppa. Statens vegvesen i startfasen på arbeidet med konseptvalgutredning for hovedveisystemet i Moss. Konseptvalgutredninga og den eksterne kvalitetssikringa av denne, KS1, skal være grunnlaget for en prinsippvedtak i regjeringa om valg av konsept for videre planlegging. På denne måten skal KS1-systemet medvirke til bedre statlig styring med valg av prosjekt som skal inngå i den videre planlegging. Person- og godstrafikken i ferjesambandet mellom Moss og Horten utgjør en vesentlig del av trafikkbildet i Moss sentrum. Ferjetrafikken og rv. 19, som binder Moss ferjeleie sammen med E6, vil derfor inngå i de konsepter som skal vurderes i KS1-prosessen. I et byområde som Moss må virkemiddelbruken vurderes samlet. Det er derfor for tidlig å si noe om framtidige løsninger. Etter mitt syn så vil det ikke være god ressursbruk å framskynde planlegging og prosjektering av en oppgradering av rv. 19 i Moss. Det ligger også i KS1-systemet at lokale styresmakter i størst mulig grad skal avvente konklusjonene fra KS1 før det blir planlagt videre etter plan- og bygningslova. I Statens vegvesen sitt handlingsprogram for perioden 2010-2013 er det likevel føresett at det skal gjennomføres tiltak for oppgradering av Moss ferjekai i denne perioden. Konseptvalgutgreiinga for hovedveisystemet i Moss og den eksterne kvalitetssikringa av denne vil være et viktig grunnlag for prioriteringene i Nasjonal transportplan for perioden 2014-2023. I tillegg gjennomfører Statens vegvesen rutevise vurderinger for riksveinettet som grunnlag for arbeidet med neste revisjon av Nasjonal transportplan. I dette arbeidet vil etaten vurdere både kortsiktige og langsiktige tiltak for utvikling av riksveinettet. Riksvei 19 i Østfold og Vestfold inngår i ruta E18 Oslo-Kristiansand og E39 Kristiansand-Stavanger med tilknytninger. Det skal òg gjennomføres konseptvalg, utredning og KS1 for strekninga Moss-Horten. Representanten Skau. Takk for svaret, statsråd. Riksvei 19 gjennom Moss i 2010 oppgradert til stamvei. Den strekningen som statsråden også sier, en havnevei og var opprinnelig en del av Østfoldpakkas fase 1. Veien forbinder E18 i Vestfold og E6 i Østfold, og fra Moss havn går veien gjennom sentrum av Moss og ut til E6. Ferjetrafikken mellom Horten og Moss landets mest trafikkerte ferjestrekning, pøser alle sine kunder ut på denne riksveien. Stamveien. Dette utgjør alene en årstrafikk på 1,4 millioner kjøretøy, hvorav tungtransporten utgjør ca. 200 000 enheter. I tillegg til dette kommer en økende transport til og fra Moss havn, som en havn i vekst, og denne trafikken utgjør en stadig større del også av miljøbelastningen. Da det greit å spørre statsråden om det sånn at et lokalsamfunn må sitte og vente lenge og se at transportsystemet i byen bryter sammen, og spørsmålet til statsråden da om statsråden vil bidra til en rask og fornuftig løsning nå. Statsråd Kleppa. Jeg har redegjort for hvordan saksgangen her altså fra konseptvalgutredning til en KS1, og den sammenheng som her mellom på den ene siden E39 og på den andre siden E18, og de vurderingene her som må gjøres, men som må gjøres i tur og orden. Da handler det altså for det første om å utbedre Moss ferjekai. Det kan gjøres uavhengig, det vedtatt. Men utover det så må jeg nok nå gjøre de utredningene som avklarte. Så blir det et viktig grunnlag for de prioriteringene som skal gjøres i forbindelse med rulleringen av Nasjonal transportplan.
Representanten Schou. Takk for svaret. Situasjonen i Moss begynner å bli alvorlig. Det er liten forståelse lokalt for at man må sitte og vente på en NTP-rullering, ikke minst på statlige bidrag for å finansiere en utbygging av nettopp denne veien. Og lokale og regionale investorer signaliserer at de kan tenke seg å være med på å forskuttere midler for å få satt i gang anleggsarbeidene. Og det viser også tydelig at en hel region er opptatt av dette viktige spørsmålet. Jeg har skjønt at det er delte meninger også innad i regjeringen om bruk av nye virkemidler, OPS for eksempel. Men så lenge de kan bidra til en raskere realisering av ny etterspurt infrastruktur, kan det være slik at statsråden er åpen for å se om dette målet helliger middelet. Statsråd Kleppa. Det som her er hovedspørsmålet, det er jo vil det være framtidsrettet på dette tidspunkt å foreta planlegging og prosjektering av en oppgradering av rv. 19 når en vet at her er konseptvalg, utredning og KS1 som skal gjøres først, før det blir planlagt videre etter plan- og bygningsloven. Jeg skjønner at det er et prekært dilemma, en vanskelig utfordring gjennom Moss. Mitt beste råd vil der være å holde god kontakt mellom de lokale styresmaktene og Statens vegvesen for å se om en om mulig kan foreta seg noen mindre tiltak i mellomtiden.